Gåan det, Samuel. Takk. Hetta heima. Kjemmer. Og selv om jeg kanskje sin legg bort nå, så hetta jeg være heima. Og det deilig at jeg det kun, og det deilig alltid at jeg være her. Lykke av Arne byrja tala, så kan jeg lykke bare låta vidt hver jeg bare nå. Jeg har jo arbeidene av Trimon bojen i Europa, og til arbeid som vi gjør, vi Billy Graham versen bare nå. Min rolle er blevet mer iverordna, mer leiande i imenskon bojen, så jeg fikk mer enn jeg gjør det i åren. Og har vi arbeidene for alt det som er i undervisning og kommunikasjon, visjon, gjøre. Til det kommer til et arbeid som vi gjør i Europa. Så bare nå, hette året, alt som det vi mest stasjoneret i Rom, i Italien. Det gikk så mye vel i Milan, og at romverger ville ha kommet til Rom eisene. Så det veldig størst. Annars så arbeider jeg eisene i Köln, og i Tyskland, og i Krakow, og i Polen, og i år. Det her trodde byene som feriest i midtelen, ta i borster, og som eita så fyrsten, til sjåmenn, til føler meg som sjåmann nå. Det så stort og turene. Men alt godt at standa her atter. Her føler jeg meg ordentlig heima. Jeg standa nekken talersalen, og som ofta så det vi tolkje. Jeg tar seg nå, men det som fra tog at skulle være tolkaver. Kanskje burde jo først være tolkaver til Italien her eisene, så folk skiljer meg som det bedre eisene. Men jeg vil be sammen, og be herren om at sikna sitt år, og jeg vet at han langt og siknar det som vi har sunnkje i morgen, og det som vi har hørst. Og det som bøttene høyre, og det som de hørte her, til løtene de var her, at alle anden skal teka de lytle frægene og festa de i hjørsten av bøttene, og okkun vi, så det vekser til det som Herren ønsker han skal gjøre bortstur tøy. Takk Herre Jesus for at jeg kan være her i det. Og jeg takker for disse fantastiske menneskene som du her, og husker eisen de som kanskje ikke kunne være her der, men høyre til familiene. Jeg ber om at du vil signa til et år som vi hitja tog. Ber det hele andre om at du vil være han som lyser inn i alt det mørke støyen i akkurat livet og færgene sutja. Hvor så godt det og jeg tog gjør det for åkne Golgata. Og det vågnene som det gjør for livet og eksistensen som vi lever akkurat liv her gjør. Bare som einstakninger, som familier, som arbeidsfeller og like mye hva det Så takk det for at du vi i øtlån og du djupt og hun har akkurat livet. Og takk det for at du til verska at gjør okkur meira og meira lyg til sjølven, Jesus. Be meg til å teke hesa talene der, og at du vil bare hjelpe meg. Jeg sier at det som du ønsker, jeg skal sige. Og at du renser bare alt det borster som ikke er fra her der, og leder hit stande etter. Og Jesus navn. Amen. For noen år siden så jeg en reklame for amerikanske showvergene. Jeg får folk at huske om at jeg er starv i herren og til ærene som det innebærer og til oppgavene og arbeidene som eisen ligger av en herrmann. Og denne reklamen visste til kjente svøre som en og hver marine i Amerika fær. De svørene som de finner langt med en borgerkrutje vær, og som har vært en tradisjon alle veien oppe til jøkken årene.
Og det var en utrolig flott mynd av som skynade svøren, og det stod skriva hendan i skriften, oppe båre, ikke give. Altså svøre. Svøre er oppe båre, og ikke give der. Så sier reklamen vi gjør dem, om du ønsker å gjøre seg en marinare, vær så til reier at fortjene til heite og i gjøkken stora offervilja, mikla mågångt og herra venjing og disiplin. Om du forsvører, så er det bare at du hever oppebord. Først i hugsa da jeg sa hattar, var glad for at hatt det ikke reklamen for evangeliet. Hugsa du kanskje hvis Jesus var her og det, og han sier vi åkken ødel. Hvis du først frelsene, så er det at du har oppebord det, og du har arbeid hardt for ham. Så jeg ønsker av åkken sitter her vi vågn i det. Det som evangeliet sier, for jeg tenker hese reklamene og ventene høtte. Det sier såleis. Bådskap i evangelien heter give, ikke oppebord. Give, ikke oppebord. Du kanst ikke frelse til en egen sal, og Gud vil ikke frelse nægran, som han nægran hatt røyner at vinna seg fram til, og tessvekkene hava oppebord frelsene. Men, best hei som jeg er mulig at jeg mot nøyene vi trygg av Jesus Kristus og det fullgjørte verset som han gjør det av Golgata. Om du først her, så er det at du har tidlig imot en nøgrunn som du ikke hever oppebord. Amen. At det er den bådskapen som vi hever. Og det er innskje at så einfalt som vi kan at endurtega evangeliet. Og vi er jo så røyene som vi kallar for Náðilívið. Men vi kommer ångad at liva Náðilívið til fullnar, utan så at vi skilja evangeliet. Og skilja hva det er som Jesus gjør det for åkna krossen, og skilja hva det er for støva som vi våre ui, etla møvlig anker i det her inne, etla som ser med og kjører noen ui, at du ikke kommer til Jesus enn. Og du erst ui en fortaptum, vilstum tilstande i livet, som bare Jesus kan ratta og gjøre til suttbaden. Vi elskar att läsa sögnar. Einaferð var tað, en prinsur og en prinsessa. Einaferð var tað, og vi elskar komma attur til tær sögnar. Og tær fleste sögnar hava ett plott. Plottet er at det nekka som hendur, og det ser øyla vanligt ut, og ser øyla godt ut, men ångsten ta i leikeren eller filmen kommer en trying her alai, så hendur okkur som gjør at vånden brast, og det blir et øyelig strøy kvann ved og i affær, inntil kurser i eventyren, at alt ble godt, og det enda vel. Så det viktig for åkne for at det blir gjerne eisende, og i hesten eventyren som eitur evangeliet, som eitur eksistensen av menneskene. Og vi tar kanskje hoa for at til første Mosebok og lesa og i opphavet skapte god himmel gjør, men søvann teker noe langer atter enn det. Vi må fære til Johannes 1, fyrir for at til brygjana, og i opphavet var året. Og året var tja gode, og året var god. Og mynden som vi har her, i brygjana av Johannes evangeliene, er å vise okkom, at åren heimeren var grundavur. Og herren nega menneska, eller nega vær skapt, vær ein fullkommen harmonier i trøyendene, god feir, god soner og god heile ande, som alltid har eksisteret, som alltid fer at vera og i fullkommen harmoniskun einleika og djupun
kærleika til hver annan. God er ikke bruk for å skapa okkon til at han være så ensamaller. God er ikke bruk for at skapa okkon til at han sakna i okkurst. Tror jeg enten å være fullkommen. Men God skapte menneskene vi tror for å bjøva okkon inn i den fullkomna einleikan og den fullkomna kærleikan som var langt ut tror jeg enten. Og skapte disse utrolige karmene som vi har et liv i som eitur skapande verset. Og mynden som vi sørger fyrir okken i de første kapitlene og i første Mosebok hettar at God bjøver dem å komme inn i henne einleikan. Men hva hender? Vi var bøyen å sitte til bors vi trojentene og vi får oss innbjørnsene og vi tager disse innbjørnsene og vi blækene i høtte av god til atter og vi færa og reiser oss og vi smekka horene atter og sier god, har vi ikke allit av tærs. Jeg har ikke allit av å gjøre mitt liv iver til tøyen. Jeg skal klare dette sjølver. Jeg skal klare dette sjølv. Og det som hender ta og et menneske sier til god, jeg vil ikke allit av tærs. Jeg skal til at vi ser dere Guds sted. Og vi blir våre egne goder. Og vi blir våre egne herrer. Ikke vitande at vi er utefrist. Og vi er vilst. Og vi er fortapt. Mennesker. To og jeg syndarer. Synd ikke det som to og jeg gjerra. Alla det her synda fulle gjerna som fuller i okkara gjerande steg. Det er bare symptomer av det som verlig nere i hjertaddypen av oss. Og det hettar at jeg har sett god til syge som bjør meg nær. En jekv kommet mittel med og god som ena han kan få i rattle etter lika mykje hvordan jeg røyne. Og allar mine synder som jeg gjør, alle de tingene som jeg røyne verja med vi tog for eia at røyne at verja mine makt og min kontroll som jeg har, det som jeg røyne at hava i min liv. Det synden i okra liv. At vi manipulera hver annan, vi tror for jeg at røyne at hava kontrollet og maktene som jeg har sett meg i som menneske, at være min egne god. Og vi er fortapt. Og ønsken kan bytja til brunna ivrat til god, utan så at onkur trakkar inn som synda fryer, som fullkommen, og gjør det mulig til menneskene å komme atter inn i samfunnet vi god. Inn i de innbjørnsene som god for første tog bjør menneskene å komme og i forhold vi seg selv. Og Bibelen lærer pura greit at alle har synda og de har fattast dård gods. Vi lever ikke opp til det som god krever. Utan så at det en som kommer i mitt sted. Utan så at en som kommer i mitt sted. Og han Jesus Kristus. Jeg glemmer mange at jeg arbeider til en 3 år siden nå. Jeg arbeider noen viker i Albanien. Og vi hadde en møter i Albanien. Og en person som jeg hørte om settene var blivit av viner ved en imam. Og han har forklaret hesten her imamen om hvor Jesus var. Men ikke før han fikk forklare
hva det var som Jesus har gjort for han og for alle menneskene. Ikke for han börjar skilja at det ikke som jeg kan gjøre for å gjøre god nøgtan vi hva det har bjøa. Men bare i jøkken det som Jesus har gjort for meg, börjar han å skilja at evangeliet noe som ikke annet og ikke annet bjøar. Og ta og i hesson før var det Will Graham, apostlen Billy Graham, som talar i. Og han talar i evangeliet. Og hesson imameren, og Arren møte byrja i, har han reka sitt skjegg av. En imam, som du kanskje vet, skal hava skjegg. Han skal hava den autoriteten i seg. Og Arren møte byrja i, har han bestemmer seg, jeg vil gjøre mitt liv til Jesus. Og han reka i det av, og ta i Will Graham, bjøa i falskja komme fram, var han ta maveren som først kom og rennande fram. Og leie seg knæ fram og forteller sånn, og gav sitt liv til Jesus Kristus. Men hva det som Jesus har gjort? Hva evangeliet? Det tror jeg sier at det kanskje er det ordet skuffa i at jeg kan ta seg bare evangeliet bare. Han kommer ikke inn i djupere tale som han vanlige gjør. Vi har brug for å komme atter til ABC. Vi har brug for at skilje hva det som Jesus har gjort for å kunne Golgata, om vi skulle være mennesker som lever disse røyene som i bryr på han, som heter Náðilívið. Til så nekve av okken. Eisen okken som sitter her i det, som halder at det kristne livet utrolig strave, og man kan utrolig meningsløst, og kostnader mye. Og kanskje flere hukser, hva tog mye heter? Og dess mer vi begynner å skilje hva det som Jesus har gjort for meg og Golgata. Og dess mer smertje hva det å være fortapter og voldneiser i livet. Dess mer for jeg tror etter at livet mitt liv i nøyen. Som ikke bare frelser meg, men som hjelper meg å leve kvann det og til samme avleden av Jesus resten av min liv. Ikke være opptidsen av bare at han gavene som han skal gjøre meg, men være opptidsen av hånden, gjeveren, og komme inn i et forhold, djupt og innelig forhold til han. Lyga mye hvordan livet til åkken nå Einaferð ser ut. Så jeg har valgt det, jeg forteller deg om jeg sender om hettar som Paulus og som skriver Nye testamentet Røyne få åkne skilja. Og for vi skal skilja evangeliet, så brukte det her mynter. Og til videre at ene for går kommunikator tåsar nekv i mynten, så er det folk skilja. Mynter fra gerande stenen som folk liva vanliga ui og husast ui, så er det folk sier, det skiljer ordentlig vel til i livet mitt ut ui. Og det var det som høvendene av Nye testamentet gjør det. For jeg hjelper å kunne skilje hva det som Jesus har gjort. Hva det som så størst i disse frelsene. Og så har vi valgt å bruke og få fram nærmere av myndene. Ta og Jesus kom til gjerder. Og han levde til livet som god feiren kravte til fullkomna livet. Og han får ut av Golgata. Ensamadler. Til ingen annen kunne gjøre det utan han. Og han spredte sine armar ut av krossen. Og let seg ikke bare stinke ut hender og føtter, men tog vrøyene som god her måtte synd av seg sjølvan og betalte prisen som og to eier at betale. Hvordan forklarer Nye testamentet det som hendte ta og Jesus røpte av krossen, det fullkjørst. Det første en mynd fra rattarsjælen. Vi tar domare her, vi tar folk som sakførere til kjenne alle disse myndene. At det en som sikker, og
öll prekven til stier, til ungen evig at domeren galtande for henne personen, og domeren fettler. Men det som så utroligt vid evangelien, til at domaren sjølver, som sitter i sin hasade vid sin hemmar og skal fettla domen, sier vi hendan akarda, som prekvaver seker, at det gjevet her en nutja støv for meg sjølven. Og til at han støvan til at du fra nu av være roknaver for oseker, til noen andre skal teka tøyna straff. Domare sier faktisk sjølver, jeg skal teka tøyna straff. Jeg skal gjalda for det som du eier at gjalda. Jeg skal leggja det fram som du eier at leggja fram. Som du ongan hatt hever møvleikar for å betale atter. Skal jeg teka meg av. Og til det som Bibelen kallar for rattvisgjeringen. Til en som orattviser, som verer ekleraver. Rattviser. Til god tog og ase tann kostnaden og betalte han for jeg kunne si jeg har tid til å straffe av meg sjølvan og to vil her vi setter fryer. Du vil ikke bare setter fryer, men to vil erklære over mot baden. Min soner og min døtter. Brikven iver hese djønna som andre kan bytja byggt til tøyn a genka iver til at du har større ratter i Guds egen, til at God hikker et sønnen son, som rattviser. Og han hikker et her i djøgnen sin son, og erklærer til rattvisan, til at du har kommet til Jesus, og til at du har allit av at det som Jesus har gjort for det, galtande for det. Det det som trygg ver. Du har allit av at det som Jesus sier og gjør det, galtande for det. Og det godt nok. Og affæren som fullkomlig heilaver, nøkter vi å sutja til han ser til i djøgnen sin son Jesus. Til rattvisgjeringen, at det var rattvisgjørter. Hin mynden nu fra tempelen. Templet i Jerusalem. Folk hadde sånne daglige gång terbeint, og det et konsept som vi kallar for bådagjer, eller steggång og offer, som hendte i gamle testamentet, som en mynd som alle denne peika i hva Jesus gjør det og Golgata fyrt det. Einaferð var tað, så var det 2 bukkar letter fram. Det var kastet lot hvor skulle være offraver av altaren, og hin skulle være letter ut i øyemørsene. Og myndet var hentan at ein bukke var tidsen som skulle offrast. Han var lagt av altaren, og han var slaktavur. Blåa var samla i en gull skål, som søgjene var båren inn i det aller heiligste av høvespressen. Og høvespressen tok dette blåa og slette det av nøye hasa det her som kropan hukt og nyr iver sottmåløsene. Og blåa dekka i det som la ui her til dem som tog i bøyene. Krøvene som god kraute for fullkomleika. Dekka i det blåa. Einaferð var tað fyrir 1 år sen. Så var presten ut av dør, og han leie boar hendene og høtti og hinnom butsjenen. Og han allmänt jotta i syndene til ødlen falskjenen. Og han erklærer for gode at God vil takka der fyrir at blåe og hesson kryaturen hever Einaferð enn og i 1 år dekka fyrir tunna vreie iver til syndene som falskje fremur. Og så leis jotta i syndene og hesson bukkeren han var tidsen av en levitte ut i øyemørsene, ut byen, ut murene, inn i øyemørsene. Og her var han sleppt til leiser til rådjord at skria use og eta. Det som Jesus gjør det krossen hatt en mynd av. Jesus bæge. Han var bæget han som kom og var offraver. Han sa blå rann av Golgata for tøyna og mina synd. Men som Hebreabrevet sier,
Det var ikke bare Einaferð var tað at det skal gjerast. Det var just Einaferð fyrir alltid. Til at ta og i feiren sa hetta blåve, som dekkar okkara synd, være nøgtur vi, at min sonur har betalt fyrir det som krevje som fullkomleika. Men Jesus var krossfest utanfor muraner, i bynen, som myndig av som kreaturen som var lagt ut muraner, og som var som tog syndene til folken om borstor, onka det var satt der atter. Og det er det som Jesus sier til han fyrir ut her, tøyna synd, ta du kommer til Jesus, og du jottar at du er en som har sett i hans herre sted, og du jottar at god, jeg vil gjøre et her tøyt sted atter, og bodja meg fyrir her, og jotta at jeg vil avlid at her. Ta vi at tøyna synder, rensa jeg borstor, og ta vi at bleka jeg borstor. For Apels brev sier nemlig etter at Jesus bær synder okkar og alle kan med synen opp av krossen og døye her. Og salmane tar så at ta i synden uten livet til borstor, så det så lengt som øster fra vester. Jeg er glad for at jeg ikke sier som sol fra nord til at det er avmarska. Men øster fra vester oavmarska. Synden som Jesus hever goldet fyrir og Golgata og i tøyne løyve bleka borstor. Han ser til som heilegan. Han ser til som sitt baden som i jøgn Jesus Kristus bliven reiner. Bliven rein. En annen mynd som jeg skal eisne fortelle til dere en annen mynd som var ganske myndelig i romerska rysene. Og det var at sela marskneinen. Jeg gikk i Rom nå for 3 veker siden. Jeg får inn i forum. Det kjente arkeologiske stedet. Og jeg var sammen med en pastor fra Rom. Og han peker i et øye som nok så ruineret. Og han sier, her alai var sela marskaren i Rom. Her var seler, kjepter og selter. Og så vi får snakke om denne sannleiken om at Jesus og Nødjelsmentet tar seg om endurløsningene. Jeg var endurløster. Det er det samme som at jeg bunden, men onker kommer og løser de kjetene som bunden vi. Galaterbrev 3:13 til dem sier Kristus kjepte okken leis undan banneloveren der. Ta han var bann 4 okken. Og vi synger sannsyn i åpenberingen kapitel 5 og vers 9. Og han, altså soneren, kjepte vi blå sånne mennesker god av ødlen, atten, tungomalen, folken og folkesland. Det her er kjeipa. Og mynden i Trælamarsken i Rom og i Ørenbyen kring romverska heimen var hettar at slaver til træler var til søle. Og der stod her lantjeier og til folk og herrar jeg kunne hitje et og kjeipa. Og han kunne si, vi gjerne ha handan, det tar så godt ut. Men mynden som Jesus viser oss at ein træla eier, som en god herre, kommer inn og han kjeiper trælene leiser. Og han teker alle heim til sin, og han sier vidt der, fra det av til det ikke træler langer. Jeg har kjøpt det kun fryer, til det fryer at livet heima som Mitt hus tikkere hus, min mæter tikkere mæter, mitt bord tikkere bord, til det velkomner at livet heima som til det frelser at tjene meg her, men jeg skal tjene meg vel av tikkene. Jeg skal behandle tikkene, ikke som træler, men som syner og som døtrer. Og så skal vi tidsen inn i heime. Og det som Jesus sier til at synden har gjort okken til træler. Vi bunden av synd. Vi fortapt. Og vi standa til søle til alt som heimer hører bjåa, og vi selger okken til alt møvlet som heimer hører bjåa, inntil Jesus Kristus kommer inn i akkurat liv og sier, jeg har goldet for at du kan være fryer, og at du kan være fri. Jeg har betalt fryset som det kostar. Vi må innom blåe at du kan være fryer. Og han bjøver her
inn i sitt liv, inn i et innelig forhold ved seg sjølvan, at liva og at vera saman vi ser og i alle ræver, som et frutt menneske. Vars du av du, kære bror, kære syster, du fri. Du frier. Kjeten som binder det slittna her. Og det kjeten som vi binder oss vi, som tryggvann i det, kjeter som han utan nægran trobeleika kan sluta atter og ta en løyve. Til at kjetan som bante og i alle æver sliten. Du så frukt menneske. Jesus har erklæret det til en tænare som bjør over heim av livet sammen med Kristus og gjennom nær forholdet vi han. Hans bor i tøyt bor. Hans mæter i tøyt mæter. Hans vøyn i tøyt vøyn. Hans samfunnet tøyt samfunnet. Hans viner i tøyne viner. Og han sier, hvor leider du at lære seg når jeg kan bjøre det som best? Du ikke tælla marsnein mer. Du spjør heim at livet fralser og frals. En annen menn som man brukar vi sunker det om skuldabrevet. Skuldabrevet utstrika. Så en annen menn fra fengehusen og i ramfarska rysen. Jeg tar jo en vær sikker, han vær så dommeren, han vær dømter, han vær setter i fengehus. Fengehusene tar var ikke som det i det. En og kvar kunne genga fram vi og spyta eller spittla det ut som så det innenfor disse rimene. Og om man fyrer rimene vær skriva og i en rød av tingene hva det vær som hesen personen dømter fire, hetta sitter han inne fire og en og kvar kunne lese det. Til han sider sin dom, så fikk han etter her skuldabrev i heim vi, og domaren erklærer til golde. Og han kunne nekta det i hornas nekna heime til han betalt prisen. Og det som Jesus sier at han har ikke bare betalt prisen, men skuldabrevet utstrika. Her han ikke av. Og så må folk si, ja, men jeg har gjort hattar, og jeg har gjort det hit, og det er så forferdelig som jeg har gjort til livet, og vi går med henda lenka listan, og Jesus hikker et her, og han sier, hva snakker du om? Jeg har strikat det ut. Jeg har blekat det i glömskunar hav. Du har ikke kattet over til at litt å hukse om det som du gjør det før. Du har kommet til meg, du har lagt det fire med, og jeg har strikat det ut. Du er mitt baden, du er min sonner, du er min døtter. Jeg hører innan tånne ammenne, og det er fantastisk. Jeg hører det i andan. Og det siste mynden jeg skal bruke av Arne Gjevest. Vi har vært i Rattersalen, vi har vært i tempelen, vi har vært i Trælamarsneinen, vi har vært i fengehusen. Nå får vi et heim til dere. Og året her firegjøving. Da vi blæka av innbjørnsene som god gav oss under trojentene, og vi høtte jo av natter, og smekka horna etter oss. Brot og videre forhold. Firegjøving at endurreise et forhold som brot. Nå blir det mer intimt heima. Heima vi hus ser vi alltid på en annan. Til at bonden så eim, og det så nær. Og i kors kommer rævleikar inn i heimene. Ser at det åtroskaper som hender i tjonamaten, eller forhold med foreldre, bøtten vil bråte av onker som hender alene oppetter, eller i middelen syskjen, ved det arvor, eller ved det andre ting som kommer inn i livet, og familien får knus. Inntil ein trakker fram og sier, jeg vil firegjeva til det som du har gjort. Jeg må det mer. Også det er en kona som fører videre at mæveren kommer med å være åtryggvår, og i stedet for å gjøre som heimeren gjør, så bare slipper av igjen, så jeg vil gjøre alt hva det kan for å opprette dere forhold etter,
til bøttene har bruk for mamma og pappa. Eller de bøttene som på en måte skuffet av sine foreldre. Og samfunnet vil bråte. Men de kommer etter og sier, pappa, jeg vil fire at det er som du gjør det. Eller mamma, så er det som du varst. Og firegjeving er alltid en kostnad for han som firegjever. Det er å si at det koster meg rævligt. Men jeg vil ikke at du skal bære den kostnaden. Jeg skal bære den. For at akkurat forhold kan fortsette godt frametter. Og det som Jesus sier vi akkurat det er det som du gjør det. Ta et du erklærer til selv en god i mer. Og du først en egen lei. Og du smekker i horene etter for mer og sier, jeg har ikke aldrig det her. Vil jeg fire det her. Så jeg vet du kan ikke være til en egen god. Så jeg vet at du er fortapt. Eller fortapt utan meg. Og han sier, jeg vil fire det her. Og opprette forholdet som er brått i middelen av. Og vi føler det mest hjemme. Det er kjemlig så nær. Og Jesus sier vi til ham, du var størt rettvis. Jeg har tidligere tynne synd og tynne skuld opp på Golgata. Jeg har kjøpt til leisen. Du har ikke en sæle langer. Jeg har tidligere skuldabrev og listan og fullkomlige viskan ut. Og jeg har 24 her alt som gjør til akkurat forhold brottene. For Jesus røpte av krossen om det fullkjørst. Ta blev alt hatta galdant. Og videre hva hender ta og to djever til et liv til Jesus. Og da sier vi han, og du kan si det i morgen, Jesus, jeg vil allit at du som to har vi gjørst fire med. Jeg djever med tiltøyen. Videre hva Bibelen sier? Er det nødt føying fer fram. Du blir et nytt menneske. God føyer nægge ut her, som verer det som han resten av tunne livet for at blåse livet i. Og til det nødja livet, til det andalige livet, til det som hever troen etter ødlen til som han bjøver, og dør til det som hesten heimeren bjøver, mer og mer som livet gonger. Kærleiks nøye Guds hettar, at han hever en utrolig, en uendelig, tredeleisen kærleika til tøyen, som sitt baden. Og nøyen det at du kan ikke gjøre for å fortjene det hatter. Lyga mye hvordan du struer alt ditt liv, så nærst du angår til den standarden. Nøyen at Gud sier vi til, gjevet her til, som du ikke er oppe på bord, men gjevet det her vi en glede og oppoffring som ikke kan forklares i åren. Hvordan gjør Gud så sjå han til tøyen? Han gjør det at han egner seg maten som et menneske, som en god fotler kærlighet kan gjøre. Og det ikke å bjøve seg sine gaver, men å bjøve til seg selv. Det er det beste han kan gjøre i tøyen livet, til å bjøve til seg selv. Og han bjør at her i morgen inn i et forhold vi ser. Vi får be nå. Vi får gjøre at her målet kan jeg bare, som du sier, frialig i det og tunne setre. Det er en tid som er på konjene. Tid som hitjer i sjónvarpen. Hesa løtene, hver til så erst. Hver til så sitter eller gonger. Jeg sier ved Jesus, jeg har rønt av å være min egen god. Jeg klarer mitt egen liv.
Men det gonger unga vi. Jeg har vi allid av at det som du gjør det og Golgata krosset for meg nok. Nok. Fullkomne. Og du gjør vi livet til Jesus, og du sier takk for at du døyer for meg av krossen, og bjør hånden inn i ditt liv. Og han trakkar inn i ditt liv. Og heldur sånne lyfte for det her. Slå bia sammen. Kanskje vi kunne bare kjøre egen i atter og bare høtte nyer. Om du er styr i morgen og du ønsker å gjøre ditt liv til Jesus, så er det hekta løten. Kanskje at når møte, så kan du kanskje komme til min, et eller annet som du kjenner i samkommende og sier vidt deg. Jeg har givet mitt liv til Jesus i det. Og vi vil gjøre alt hva vi kunne for å hjelpe til her alene. Men det er bare en som velger kan, og til Jesus selv. Til tog jeg kallet seg røyne for nøye livet. Nå at livet i så med nøyene som frelste meg. Fremetter at livet sammen med hånden. Og i nøye. Og i frelse. Og i avlide av ham. Jesus har tatt deg for at vi kunne fære atter til å besøke i det. Og Einaferð var mynt av at det som to gjør det av Golgata krosset noe som vi omkant kunne gjøre selv. To godtaker ikke akkurat versk. To godtaker bare Jesus versk. Jeg vet at som her, kanskje det eller hitja, som deia trøyt av å røyna selv. Deia trøyt av livet. Og jeg ber Herre Jesus om det at du vil vise det fyrt heimen. Som han som kan gjøre dem fri. Som han kan sette deg i frelse. Som han kan gjøre den største dyrgripene til av livet til sjølven. Og jeg ber Jesus om at som vi lever nøye livet, så ber jeg dem at du vil fyre jo åkene vidt menneskene heldig vil ha gavene fra der enn å ha til sjølven. Heldig til å gå av livet enn til intima livet som er vidt her. Og jeg ber for hånden av henne som kanskje tøtt baden i det. Men strøyest og ivast og at det kostar for nekv. At de får egen og fire at livet som er vidt her omgant i atla vi at liv fullt og strongt men at liv frie. Sjalt om livet kan være fullt av avbjørngen og sjuke og skuffelsen og så nekvende øren som reker oss daglig. Men jeg kan leite inn i hva forholdet vi her som større og bedre enn alt annet som røyner at vinne meg fram til. Her finner jeg kvult. Her finner jeg fri. Jesus ber om at du bare tar en av bådskapene til plantan i dere gjørst. Ongan det gløyma nøyene. Ongan det halda at om jeg får i spørre så det tror jeg det vil arbeid for det. Nei, det mer givet. Og jeg tar ikke det måte du vi alle det av at Jesus nok. Og i Jesus navn. Amen. Amen.